Utfordringen med embedsmenn at 90% av de gir de andre 10% et dårlig rykte. Kanskje spesielt her I Bergen. Mitt beskjedne mål I livet å tjene Gud på en slik måte at jeg tirrer på meg djevelen. Men om det skulle vise seg at djevelen gjemmer seg der jeg tror, har jeg forlokket han eller hun frem I lyset. Og med til å trenge tyngre skyts enn den røde boka med Norges lover I. For dette krig. Og det aller første som forsvinner I krig, sannheten.